Kjempe på Håvard Storhavn der. Fin start, tre litt lampe og god kjempe. Takk. Press. Gå på plass. Flott løft der. Av Håvard og god kjempe der. Det så ut å være litt grann for tung, akkurat det forsøket der. Kom igjen, Håvard. Press! Kom igjen! På plass. Han kommer opp. Hvor lyd er det som skal du ta? Nå skal jeg utkjøpe på tre dårlig. Thank you.